Sånn, endelig klar for forelesning. 5 minutter forsinket. Så i dag skal vi prate om dictionaries. Eller hashes. Eller associative arrays. Eller hva dere nå velger å kalle det. Det vi skal gjøre er at vi skal sammenligne litt med lister. Prøv å finne hvorfor vi trenger begge deler. Og så skal vi se litt på hvilke operasjoner vi kan gjøre. Og så skal vi gå gjennom det eksempelet i læreboka faktisk, hvor han implementerer dictionary ved hjelp av lister. Bare sånn så dere skjønner den koden. Og det begynner faktisk å bli litt avansert. Det har gått rolig i kurset, men nå blir ting litt mer sånn at man må ha litt kontroll i hodet sitt på hva som foregår. Så lister, det er altså en samling av ting som vi har indeksert ved et tall. Og vi starter på 0 og vi løper oppover til så mange vi har, minus 1. En dictionary, det kan ha hva som helst som nøkkel. Altså en liste, så er det en indeks, den kan vi kalle en nøkkel. Det kan være tall. Hvis vi bare bruker tall, så har vi på en måte gjenskapt liste bare, og det er litt kjedelig. Men som regel så har vi en nøkkel som har noe lurere. Ja, hva er gode eksempler? Jo, det kan være en forkortelse, og da er den forkortelsen gjerne en ID, som peker til en person, til en ordre, whatever. Så du har en assosiasjon mellom ID-en og personen. Eller du kan ha en assosiasjon mellom beskrive hva det er. Og det tenkte jeg kanskje vi kunne starte med. Starte med et eksempel. Så da får vi lage en ny fil. Vi kaller den bare dikt, for nå holder vi på med dictionaries. Ikke oppgradere nå. Person 1. Han heter Hans. Okay, det er litt sånn egotripp å bruke de navnene hver gang, men nå er det jeg som er sjef. Så. Ja. Og så kan vi ta person 2 hvis vi har lyst. Det er ikke så nøye, vi hadde ikke trengt person 2. Han heter Per Jensen. Det der er nok til at dere skjønner at de listene der, de består av fornavn og etternavn. Enig med? Dere gjetter på at det er mønstret. Så hvis vi skal skrive ut noe her da. Altså, Hans for eksempel har Nordhaug som etternavn. Så ville det blitt sånn som det her. Hvis du klarer å skrive format da. Og så skal vi gjøre det litt sånn person 1, indeks 0, og person 1, indeks 1. Hvis vi var heldige nå, så ble det riktig på første forsøk. Vi må jo alltid kjøre det her greiene for å være sikre på at vi... har gjort det rett. Hans har Nordhaug som heter navn. Den koden her var veldig, veldig, veldig lett. Og det var lett for oss å huske at på førsteplass i den lista så var navnet, og på andreplass så var etternavnet. Men la oss tenke oss at det her skjer. At du skriver masse, masse, masse kode. Og så står den linja der alene. Det er det ren magi som gjør at du tilfeldigvis husker at på plass 0 så ligger fornavnet, plass 1 så ligger etternavnet.
Så det jeg prøver å komme frem til på en veldig banal måte, det at en dictionary, den gir oss et meningsfullt navn på nøkkelen til å hente ut verdien. Så nå skal vi gå opp og gjøre det her litt bedre. Så gjør vi det her om til dictionary. Det finns för ja, vi kan visa det vart på. Sån. Och nu kan vi då finna på en god nyckel, ikke sant? Till det här. Och hvis vi har lust att hålla oss i norska nycklar så är det förnamn. Efternamn. Och det är klart förnamn och efternamn som nycklar, det är lite mindre villkorlig än 0 och 1. Du kan se for seg at noen andre hadde forkortet det til F-navn og E-navn, men allikevel det gjør koden vår mye, mye lettere å lese. Og så skal vi vise en alternativ syntaks for å starte opp det her. Ja, det må vel gå bra sånn. Og hvis ikke det går bra, så finner vi det ut. Bare først må vi sjekke om den var riktig, da. Men der fikk vi beskjed om at det var feil. Da skal vi prøve å bruke hjelpa. Dikt. Ja. Så går vi heller hit, da. Det er også greit. Dikt. For det var egentlig den her jeg ville frem til, at vi kan skurre, ta og... Oi, det var veldig langt. For det her sier læreboka veldig lite om. Jeg tar litt mindre da. Enda litt mindre. Sånn. Det er de forskjellige alternative syntaksene som jeg da ikke klarte å huske. Vi har snakket om den her med krølleparenteser, og jeg liker å prate om den fordi at da har vi vanlig parentese for tuppel, og så har vi klammeparentes for liste, og så har vi krølleparentes for dictionaries. Men hvis du ikke husker det da, så kan du gjøre det her med funksjonskall. Men da ser du at jeg bomma, du skulle ikke ha den syntaksen med kolon mellom, du skulle ha likhetstegn. Og så ser du at du kan gjøre det på en annen måte, du kan gjøre det som tupler inni en liste og gi det som input til den. Eller du kan gi en dictionary inni en dictionary, da begynner det å bli litt unødvendig kanskje. Men ja, det er alltid greit å vite at det er flere veier til målet. Dere må bare vite en av de, og da tror jeg vi holder fast ved de her krølleparentesene. Men nå har jeg jo klart å finne ut hvorfor koden min var feil, så da kan jeg rette opp den. Da var det altså... Bare sånn. Du slipper alle de her... Sånn som det der. Og nå for illustrasjon, nå har dere skjønt poenget at koden er langt borte, så nå kan vi hente den frem igjen. Nå slipper vi å ha så mye scrolling. Og da er ikke nøkkelen lenger 0 og 1, ikke sant? Den er fornavn og etternavn. Dette har dere allerede lest. Skal vi gjøre det på den her da, gidder det? Ja, ja. Sånn, og så kan vi gå tilbake og... Per is not defined. Skal vi prøve å putte fnutter på den da. Det gir mening det at det skal være det. Sånn, nå må vi vel være i mål. Ja, supert!
Så den banale bruken av dictionary, at vi har en nøkkel med mening. Så kan vi se på en annen litt viktig egenskap med forskjell mellom dictionaries og lister, og det er hvorvidt de er har en rekkefølge, rett og slett. Kommer tingene i gitt rekkefølge inn i en dictionary, eller ikke? Og da er svaret nei, det gjør det ikke. Vi har ingen egenskap som handler om rekkefølge. Og det er rett og slett på grunn av måten det er lagret. I en liste så kommer det etter hverandre, og du vet at det er den rekkefølgen der, hele tiden du stokker om. God morgen, god morgen. Men i en dictionary, så er det, for at det skal være effektivt, så er det ingen garanti for at det kommer i samme rekkefølge, hvis du prøver å gå gjennom dictionaryen. Og derfor så vil altså testene på likhet være sånn at de ikke bryr seg om sånne ting. Så vi skal ta den her person 1 her. Person 1A og 1B. Jeg tror vi tar bort person 2. Og vi gidder ikke printe ut enda mer. Og så bytter vi om rekkefølge på innholdet. Rett og slett. Det var likt, ja. Selv om rekkefølgen er forskjellig. Så vær obs på det. At de her i dictionary, de bryr seg ikke om rekkefølge. Det betyr altså hvis du går igjennom de en gang, og så setter du ned et element, så må du gå igjennom en gang til, så kan de komme i forskjellig rekkefølge. Men det er ikke noe problem, fordi at vi bruker ikke dictionary på den måten. Vi bruker den med å gjøre et oppslag på nøkkelen, og hente ut verdien. Vi har ikke forløkker over en dictionary, hvor det er viktig hvilken rekkefølge det kommer. Så det går helt, helt supert. Men vær obs på den forskjellen der. Ja, skal vi bare illustrere det med tall 1A. 1, 2. Da vil jeg så den og bare putte den dit. Sånn, og tall 1 og tall. Og da får vi false på den da. For der har rekkefølge noe å si. Men for oss som ser det, hadde vi ikke vært programmerere, men det er jo dere blitt nå, så hadde dere jo tenkt at, ja, men det burde jo vært tru på den siste, men da husker dere at på lister så har rekkefølge noe å si. Dictionaries har det ikke noe å si. Nå har jeg sagt det så mange ganger at nå husker dere det. Skal jeg ikke mase mer. Men ha det i huet. Så de her dictionaryene, de er jo kjempefine, og vi kan bruke de til å gjøre mye rart. Personer. Prikk. Hva har vi her for et dyr da? Ja, det er starten på personnummeret mitt da. Resten får dere finne ut selv. Og så er det den vanlige kolonnen vår. Og etter det så kommer det ikke en verdi, men det kommer et tuppel. Og hvorfor viser jeg frem det her? Jo, det er fordi at det er litt sånn som i lister. Husker du at i lister så kunne vi putte inn tall, men vi kunne putte inn tall, og så tekst, og så tall, og så tekst, og så videre. Og i en dictionary kan vi også putte inn det vi har lyst til. Så nå i dette tilfellet her så er det det, og hvis vi nå henter ut bare den her 1707 et eller annet,
Så ser vi at vi får ut det tuppelet. Det har med de vanlige parentesene rundt. Bare sånn at jeg opps på det. Så den nøkkelen vår, den kan være en nøkkel til noe, og det kan kanskje være en nøkkel til en dictionary til. Så du kan ha en dictionary inni en dictionary. Og det kan faktisk være nyttig. Hvor du har person. En person som er en dictionary med alle verdiene. Og så bytter du den inn i en, for eksempel sånn som jeg gjorde her, en dictionary som har oversikt over alle personer. Så det er ikke så nøye hva du putter inn. Det kan være hva som helst. Og det er helt supert. Læreboka, den gir oss et godt eksempel med stater. Jeg vet ikke om dere har sett på det. Dere skal jo egentlig være forberedt og så videre. Men det er helt kult. Men det gir oss et godt eksempel med stater. Men jeg skal bare ta noen små eksempler, og så kan dere egentlig lese gjennom det med statene selv, for det er veldig oversiktlig og greit. Og det er et nytt eksempel, ikke sant? Hva er forkortelse for statene, og hvilke byer tilhører stater? Så jobber han litt med det, og dere ser at det her er godt. Det jeg tenkte jeg skulle se litt på, det er hvordan vi henter ut og manipulerer en dictionary, rett og slett. Så hva skal vi ha som eksempel nå da? Prøve å ta noe annet enn læreboka da. Prøve å se om vi klarer å være litt vittig, litt rande kreativ. Bymerke? Bymerke? Ja, da, vi kunne tatt det, men hva skulle vi ha som... Men da blir det ikke noe... Det var bilmerker du sa, var det? Ja. Ja? Ja, vet du hva? Da sier vi... Da har vi en idé. Greit, takk skal du ha. Land. Eller produksjonsland, da. Og så skal det være enkelt, skal det være riktig her nå, så skal det være på engelsk, ikke sant? Så Toyota, der er det Japan, eller? Hvordan er det med Ford for tida? Det er sikkert rundt omkring i hele verden, men la oss si USA for moro skyld. Ta med en Tesla, da. Små bokstaver. Tesla. Ja, det er sikkert USA det også, da. Det er i hvert fall der de driver også. Ok, nå har vi en liten dictionary med produksjonsland for forskjellige bilmodeller. Som er veldig praktisk. Du bare skriver inn navnet på en bilmodell, eller på et bilmerke for å være helt precis, og du får ut landet. Så da blir det noe som det her er produsert i, og det her har dere gjort mange ganger før. Og nå begynner det å bli litt lei. Toyota. Nå skal jeg være glad for at det er litt kortere. Sånn. Toyota. Har vi riktige parenteser nå? Ja. Ikke starten. Der har vi en som er. Der er en krøllparentes, ja. Sånn. Nå stemmer det. Ser det ut som. Der, ja. Skal jo veldig morgenfrisk. Sånn. Toyota er produsert i Japan. Veldig bra. La oss begynne å gjøre litt feil, da. La oss se, er det her case-sensitivt, for eksempel? Toyota. Altså, vi tenker at det er ikke så nøye med om det er store eller små bokstaver. Det er det selvfølgelig, men vi må jo prøve. Og da får vi en sånn en. Key error, Toyota. Og så krasjer hele greia. Og det var den samme type feil som vi hadde med lister når vi gikk for langt, ikke sant? Index error. Men her sier du key da, for det er en dictionary. Og da er det heldigvis sånn at vi, for å unngå denne typen da, så kan vi enten begynne å bruke noe som heter try og catch. Det har vi ikke lært enda. Men dictionaries har masse sånne fine funksjoner som vi kan bruke for å unngå feil. Noen feil i alle fall.
Heter den get? Det er det vi skal finne ut nå da. Skal vi se der, sånn da. Jeg vet ikke om det er så veldig mye bedre, at det står none, at Toyota er produsert i none, men du slipper i hvert fall at hele programmet ditt krasjer. Og det er vel kanskje den eneste funksjonen han lister opp, så jeg tenkte vi kunne ta hele lista med funksjoner, sånn som vi har det. Og da går det an å slå opp i en lærebok, eller så slår man opp i ja, samme plassen som jeg nettopp var, hvor det står om den klassen og hvordan du bruker den, og så har du da nedover her det vi trenger. Så det, vi skal bare gå fort gjennom det her. Så det, i de eksemplene gjennom her, det er en dictionary. Den inneholder masse ting. Så den her er length. Den gir lengden, altså antall elementer i dictionaryen, akkurat sånn som du gjorde for liste. Hvis ikke så ville det vært full krise. Hvis du skal hente ut en eller annen verdi, så er det det vi har gjort hele tiden. Det er navnet på dictionaryen, og så bare nøkkelen. Det var det vi gjorde helt i starten. Og så dere at vi hadde en tilsvarende en, hvor vi kunne bruke get, det kommer litt lenger nede. Kan vi slette ting inni været vårt med å bruke del, og det gjorde vi også på list, så her er det likt, veldig fint. Så kan du sjekke om en nøkkel finnes i RR-et ditt. Så det eksempelet mitt i stav, men her er Toyota med stor bokstav, så kunne jeg gjort en test først. Hvis nøkkelen finnes, så henter jeg den ut. Det kan vi jo endre koden til. Og så kan du si at den ikke er der. Det er ikke så ofte vi trenger den der. Men hvis vi trenger en iterator, som vi ikke har pratet noe særlig om, så vi la oss droppe det. Men her kommer de som er... nå begynner det å bli viktig. Så get. Den er fin, for den gir oss ikke feil. Og så har den en default-ting. Den kan vi kanskje bruke til å gjøre eksempelet mitt litt bedre. For det sto at Toyota var produsert i none. Men hva hvis det stod ukjent land da? Altså, det betyder bare at vi ikke vi hadde informasjon. Det hadde kanskje vært nyttig. Jo, det tror jeg absolutt. items. Det gir oss en iterator. Det gir oss rett og slett noe vi kan bruke her forløket. Og den gir oss nøkkelen og verdien. Ikke sant? Mens keys og values, som kommer litt lenger nede, gir oss bare nøkkelen eller bare values. Så det må vi nå teste. Ja, det her blir bra. De her tingene her er jo nyttige når du skal løpe gjennom en dictionary. Hvis du har mange ting der, for eksempel produksjonsland, og du vil løpe gjennom alt sammen. Så du har items og keys og values. Og du har get. Hæ? Da begynner det å bli bra. Ja, pop item, det gjør vi veldig sjeldent. Og det var det vi hadde. Ja. Og så en liten kommentar på slutten. At dictionaries compare equal hvis de har det samme nøkkelpara. Altså de inneholder det samme, men rekkefølgen har ikke noe å si. Og for å gjøre det helt tydelig for oss, så blir det faktisk en feil hvis vi prøver å sammenligne med rekkefølge, større eller mindre enn. Da sier han for at de her kan ikke sammenlignes på den måten. Så sånn sett så er Python veldig snill med oss. Og det er bra. Greit, nå har vi rustet litt bedre til det eksempelet mitt. Skal vi legge til en bilmodell til, eller et bilmerke til? Hva gjør vi da? Bruker vi append, eller bare skriver vi? Jeg tror vi prøver å bare skrive. Og da blir det... Skal vi se. Og nøkkelen, det er en ny bilmerke. BMW. Hvor er nå det enda? Det er kanskje i Tyskland det da. Hvis ikke de har flyttet det vekk. Neida, hvis de har flyttet det vekk, så er det krise. Tyskland. Så er det på tide å lage en løkke her. Ja. For value in
Perud. Country. Items. Ja, men det der blir feil, fordi at det den returnerer, den skal vi gå tilbake. Hit så står det at items returnerer både nøkkelen og verdien. Så da må vi ta imot de da. Så da er det key og value. Greit. Rett og slett fordi at items returnerer begge to. Så da må vi, og det der på linje 5 der altså, som vi snakker om nå, det er litt mystisk. Vi har sett forløket hvor det på en måte har hatt en variabel som tar de forskjellige verdiene i en liste. Men nå har vi altså en forløket som tar to variabler. Og det er rett og slett fordi at den lista vi henter det fra, den dictionaryen, den har i hver posisjon, så har den en nøkkel og en verdi. Så vi får de ut som et par. Så det tilordner vi til nøkkel og verdi. Og de her tingene er det så viktig at dere prøver selv, ikke bare les koden og eksempelet i læreboka, men gjør det. For det er litt sånn magi. Men det funker veldig fint. Så i tilfellene her så vil nøkkel være da produksjonslandet. Nei, bilmerke. Herregud. Og produksjonslandet vil være verdien. Så da kan vi endre den her borte her. Da må vi ikke, i hvert fall ikke være hardkoda til det der. Så da blir det key, bilmerke, og value er produksjonsland. Og da så mangler det en parentes igjen. Dere har sendt, kjenner denne feilmeldingen her. Unexpected end of file while parsing. Det betyr at det er en parentes for lite et eller annet sted. Den er ikke ferdig, den driver og leter og leter. Så da går vi tilbake her, og så ser vi at der mangler det definitivt en. Og da må passe an. Sånn. BMW, produsert Tyskland, Toyota, Japan og så videre. Dette er standard måten å løpe over en dictionary. Hvis du skal faktisk ha hentet ut alt som er inne i dictionaryen. Med items. Men nå skal vi være litt sånn... For moros skyld kan vi hente ut bare keys. Da blir det sånn. Men da har vi ikke verdien lenger. Så da må vi hente den ut. Og det er klart at da skjønner dere at som regel så vil dere bruke items, for at ofte så vil dere faktisk ha verdien også, ikke bare nøkkelen. Men det der blir akkurat det samme. Noen ganger da, så er det sånn at du ikke bryr deg om nøkkelen i det hele tatt. Og da bruker du values. Så nå skal vi bare values. Det gir oss verdier. Og nå vet vi ikke hvilke bilmerker det er snakk om, så da sier vi bare XXX akkurat nå. For da at jeg slipper å endre tekstrengen, ikke sant? Ja, for det er latt. Og da får vi rett og slett ut de samme produksjonslandene, ikke sant? Men nå vet vi, nå har vi ikke nøkkelen, så vi vet ikke noe om den. Så items, keys og values bruker dere hele tiden. Dere bruker ikke append når dere skal sette på ting, for det gjør dere bare ved å modifisere direkte. Det neste vi trenger da, det er å bli litt mer kjent med den der get-funksjonen. Så da er jeg ferdig med forløkka mi. Så går jeg tilbake igjen til... Ja, hvor langt tilbake er det? Jeg er så heldig at jeg kan bla meg tilbake. Ja, der har vi, den. Så har vi først, vi husker det, ja, vi trenger ikke vise key arrow en gang til, vi tar sånn, og så skal vi ta et bilmerke som ikke finnes i lista vår enda. Audi. Sånn, nå har jeg riktige nøkler, og vi får selvfølgelig ut produsert i non.
som er veldig, veldig lite nyttig. Og da var det jeg skulle huske på at det er en default parameter på get. Og den er faktisk kjempenyttig, for da kan du få en fin melding ut her, og da sier vi at default er lik ukjent land da. Jeg bare tar og gjør sånn som det her. Ukjent land. Skal vi se. Uten default foran. Det er produsert i ukjent land. Det betyr at hvis du bruker get, så får du kode som er robust, og du kan skrive en meningsfull feilmelding når nøkkelen ikke finnes. Men noen ganger så vil du faktisk gjøre noe spesielt når nøkkelen ikke finnes. Så da må du ta og sjekke. Så i stedet for den varianten her, så kunne vi sjekke om den finnes i nøklene. Og da var det vel ikke noe verre enn å si nøkkelen in dictionary, som er prod country. Men nå var vel poenget at vi skulle ta det tilfellet hvor den ikke var i. Så da har du den der not in. Du sier hvis ikke du har noe informasjon om det bilmerket her, Audi, så skriver vi ut et eller annet fornuftig. Så vi kan ta bort den printen der. Og så sier vi Audi er helt ukjent. Da har du gjort en aktiv handling på spesialbehandleting, ikke sant? Du sjekker, finnes det noe informasjon om det her? Og hvis ikke, else, så hadde du hentet han ut. Enkelt og greit. Og da går det for fortsatt at den er helt ukjent. Og det her ville du selvfølgelig gjort inni ei forløkke. Ville du ikke gjort det sånn som det her. Du hadde typisk hatt hentet bilmerket fra et eller annet sted. Om det var brukeren eller leste fra fil. Så det brands av våre nå, det er Audi og BMW. Og så lager vi en forløkke. For brand in brands. Og så sier vi, hvis det brandet ikke finnes, så for moros skyld skal vi bruke gammel formatering på den strengen her. Og hvis den finnes, så kan vi hente den ut fra array vårt. Nei, dictionary. Det er jo et klassisk eksempel på at du har på en måte nøklene dine fra et annet sted som du ikke kontrollerer selv. Og så er poenget, kan jeg hente ut informasjon om det her på en robust måte, og da funker det immer bra å sjekke nøkkelverdien om den finnes i array ditt, dictionary, og hvis den gjør det, så henter du den bare ut. Du kan kanskje hive på en print foran, bare for, og nå gidder jeg ikke skrive noe fint, nå sier jeg bare print. Audi er helt ukjent, og Tyskland som svar for BMW. Da skal jeg gjøre, er det noen spørsmål til det her? Dere må bare drille. Dictionaries er kanskje den viktigste datastrukturen vi har. Fordi den er så handy, rett og slett. En liste er jo veldig begrenset fordi at du bare kan bruke nøkler som er tall. Ja. Jeg tror vi har vært igjennom alt vi trenger om dictionaries, så etter pausen så skal jeg gå igjennom det eksempelet hvor han implementerer det selv. Men før vi tar pause så skal vi ta to ord som dere må kjenne til.
Og nå skriver jeg det på tavla, og det ser jeg ikke, men jeg skal si det. Det ene er FIFO. Og LIFO. Og det har med, ikke med dictionaries å gjøre, det har med lister å gjøre. Og grunnen til at jeg nevner det nå er at jeg glemte å si det på mandag. Og det her er sånn som dere, hvis dere tar et kurs i datastruktur og algoritmer, så er det ting som dere må lære om, og så lærer dere å implementere det. First in, first out. Så det er en vanlig kø i banken, ikke sant? Det som står, ok, vi står ikke i banken, ok da, vi står på konsert da. I konsertkø. Så han som står først i køa, er han som kommer først inn på konserten. Og så kommer neste mann inn. En demokratisk rettferdig kø. Fergekø. Det kaller man FIFO. Og så har vi den last in, first out. Hva er det for noe rart? Jo, det er typisk en bunke med blader som du legger på et bord, og så kommer et nytt blad, eller en ny avis, så legger du det øverst. Og når du skal lese det der, så er det ofte sånn at du gidder ikke bla gjennom å ta det nederste, selv om det kom først. Du tar det øverst og leser det. Du tar altså den siste som kom inn, og bruker den først. Hadde du gjort det på fergekø, så hadde det blitt umari artig, ikke sant? Siste mann som kom inn, som sto helt bakerst, fikk lov til å kjøre forbi hele køa og komme inn. Og da vet dere hvordan det går. Så er spørsmålet, hvordan gjør vi det her med våre lister? Ok, ta den her da. Last in, first out. Hvordan implementerer vi det med en vanlig liste? Bare tenk litt mens jeg lager meg en liste her. Jeg skal lage meg en fil og jeg. Så her har vi en kø. Nå har jeg allerede lagd en kø med personer som skal på konsert. Hvordan skal vi få til denne fine first in, first out? Ok, la oss ta den siste biten. Ok, når det kommer en ny person, hvor skal det være en på denne køa? Eller lista vår? Bakerst. Takk. Hva gjør vi da? Q. Append. Enig i det. Og han heter Espen. Så skal vi se. Så det her er first in, first out. Vi starter med den kua der. Og han siste som kom, han henger vi på slutten. Og kommer den til, og kommer den til, så henger vi på slutten. Så der bruker vi append. Hvordan henter vi ut den første da? Og når vi henter ut den første, så må vi også fjerne den, ikke sant? Vi bruker pop, ja. Og så er spørsmålet, nå kan vi drive og teste. Altså hvis vi bare bruker pop, hvor forsvinner den fra da? Hvis vi ikke gir noen, sier bare pop bakerst. Så det blir jo faktisk den andre. Last in, first out. Så da er spørsmålet, kan vi bruke minus 1 for eksempel på, eller 0 på pop? Who knows? Vi kan slå opp. Her var det langt, ja. Oops! Så da står kanskje poppen her da, hvis vi hadde... Så key, skal vi se. Egentlig så skulle jeg ikke vært på den. Jeg skulle vært på en lista, ja. Stemmer det. For nå er vi på dictionary fortsatt.
Når vi har holdt på med listene, så glemte vi å snakke om det her. Med indeksene til poppinga. Og så skal vi gå til der på common mutable, sannsynligvis. Removes the item at i. Så kanskje vi bare skal prøve med 0? Vi prøver det. Så nå har vi, skal vi se, først skrive ut køa. Så sånn var den, og så la vi til, og så tar vi qpop 0. Og så kjører vi det her og ser hva for noe rart vi får. Da får vi sannsynligvis veldig fint. Når vi starter så er det Per og Hans, og så kommer Espen og stiller seg bakerst. Og så popper vi av han som står først. Og vi kunne kanskje skrevet ut det. Hvem som går ut. Og så kan vi la to personer gå ut, altså ser vi at køa blir mye kortere. Per går ut først, og så går Hans, og så står Espen igjen alene. Jo, det funket helt fint. Så first in, first out. Der bruker vi bare append og passer på å poppe i riktig ende. Og LIFO, den er mye enklere, for da trenger du ikke passe på hvilken ende du popper i. Så nå skal vi gjenta den samme koden, men som en LIFO. Og da er jeg så heldig at da kan jeg kopiere hele greia. Og dytte det helt nederst. Ja, vi må ha med parentesene på pop, for det er fortsatt en funksjon. Men da er det altså Per og Hans som står i kø. Og Hans var den som kom sist av de to. Så kommer Espen, og han stiller seg bakerst. Og så er det sånn at de som kom sist, de får lov til å gå først. Så når vi popper av da, så er det sannsynlig skal Espen komme, og så kan Hans komme, og så blir stakkars Per, som har stått der lengst, han blir stående igjen til slutt. Ja, nå skal vi se. Jeg tror vi må ta med den først, så vi ser hva som tilhører hva her. Sånn, og der nede er det. Og da trenger vi kanskje ikke kommentaren heller da, når vi har den der, men det er ikke så nøye med. Vi kjører den. LIFO, den neste siste biten. Per og Hans, og så kommer Espen og stiller seg bakerst, og så popper vi en gang, så kommer Espen ut, så popper vi en gang til, så kommer Hans, og Per står igjen alene. Ja, det var ikke noe big deal, men nå vet dere i hvert fall det at de vanlige listene i Python, en god nok datastruktur til å støtte first in, first out og last in, first out. Du trenger ikke lage din egen spesifikke datastruktur for å støtte det. Så da tar vi en pause. Og vi tar til kvart over siden jeg startet litt sent, men dere rekker å hente kaffe allikevel.